Vi tar en titt på derivasjon, og det vi skal gjøre aller først, det er å prøve å definere hva derivasjon egentlig er. Så vi starter med å repetere litt ting som du skulle ha lært i algebra, og som du egentlig, ja, du bør i hvert fall kunne det her før du går videre på derivasjon. Og i algebra så er det et kapittel som heter ligninger for en rett linje. Så hvis du har en rett linje på en graf, som går for eksempel sånn, så sier vi, ok, vi vil finne stigninger til den linja. Og den gir seg enten med A eller M som regel. Jeg liker å bruke M. Og der lærer du at stigninger for en rett linje, den gis ved delta Y delt på delta X. Og med det så mener vi endringer i Y-verdi mellom to gitte punkter. Hvis vi sier at, ok, her har vi et punkt på grafen. Og her har vi et annet punkt på grafen. Da kan vi lage et lite kryss med prikkalinje her. Og så kan vi si at, ok, delta y, det er endringen i y-verdien mellom de to punktene. Så vi tar y-verdien til det øverste punktet, som er her. Og y-verdien der, det er jo 5, ser vi her. Da setter vi 5. Vi kan altså skrive at det er definert som y2 minus y1. Delt på x2 minus x1. Det er sånn man definerer endringer i x, og det gir jo kanskje litt mening. Du tar din ene, og så trekker du fra din andre. Så her har vi en y-verdi lik 5. Det var i det andre punktet, så y2, det er lik 5. y1, det vil være y-verdien i det første punktet, som ligger nede på her, og det er 2. Da sier vi 5 minus 2 i teller, og så gjør vi det samme med x. x-verdien til det øverste punktet, det er 8. Og x-verdien til det nederste punktet, altså det første punktet, det er 3. Så da har vi altså delta x mellom det første punktet og det krysset her. Og da har vi det ganske greit. 3 over 5. Det er altså stigningen til den linja som er tegnet her. Men så er spørsmålet, hvordan finner du stigninger til en kurve som går i så mange bøyer? Og det er her derivasjon kommer inn i bildet. Hvis vi prøver å gjøre det samme som forrige gang, vi velger oss ut et vilkårlig punkt på grafen. La oss si, skal vi se hvor det er lett å lese verdiene, vi kan ta her. Da ser vi at det ene punktet har x-verdien 4 og y-verdien 1. Det er det ene punktet. Da har vi x1 og y1. Men hvordan skal vi finne stigninger til det punktet? Og det er det derivasjonen der oss gjør. Vi finner stigninger i et enkelt punkt i stedet for å finne for hele grafen. Fordi du ser jo at stigningsverdien den endrer jo seg hele tiden langs den grafen her. For eksempel hvis vi skal tegne stigninger her, så den tangenten vil ha skjedd sånn ut. En tangent, det er en rett linje som går nøyaktig parallelt på ett punkt i grafen. Hvis vi skulle ha tegnet tangenten her, så hadde den jo ville ha skjedd noe sånn ut. Hadde vi tegnet den her, så hadde den vært ganske bratt. Sånn. Men uansett, vi skal finne i ett enkelt punkt, og det er det her. Og da trenger vi jo et annet punkt å sammenligne med for å finne stigninger. Så hva skjedde hvis vi hadde valgt et punkt bort på her? Da hadde du jo funnet stigninger til den linja som går direkte fra det punktet og til det andre. Så det hadde ikke hjulpet oss så mye. Hvis vi hadde valgt et punkt som er litt nærmere, for eksempel her, da er vi ganske nært. Vi begynner å få noe sånn. Men vi er ikke helt i boks, fordi tangenten vet vi jo ser sånn ut. Så det vi gjør, det er at vi velger oss et punkt som er så utrolig nært, at det nesten ikke er et nytt punkt i det hele tatt. Det er nesten det samme punktet. Og hva er det vi egentlig sier da? Jo, vi har valgt oss et nytt punkt som er så nært at delta x nesten ikke eksisterer. Altså, den ville nesten ikke endret seg, den x-verdien, bort til det andre punktet. Så vi lager oss en grenseverdi. Grenseverdi der delta x, går mot 0. Og så henter vi frem den gamle ligningen vår for stigningen, som sier at m, den er lik delta y over delta x,
som også kan skrives som y2 minus y1 delt på x2 minus x1. Og så kan vi prøve å finne ut hvordan vi kan sette det her inn i grenseverdien vår. Vi skal fremdeles bruke den ligningen her. Men ok, hva er y2? Her har vi jo en graf på en x og en y-akse. Så vi kan si at y er lik funksjonsverdien til x. Så da, hvordan finner vi y2? Y2, det vil jo være funksjon. Det vil være funksjon til x pluss delta x. Fordi vi har valgt et punkt som er veldig nærme, men det har fremdeles, det ligger fremdeles litt grann under, så det er et nytt punkt, og x-verdien til det punktet, det vil være x pluss delta x. Og så trekker vi fra y-verdien i det første punktet, og y er jo gitt som f av x, så her kan vi bare trekke fra f av x. Og så skal vi dele det på x2 minus x1. Men som du husker fra i sted, så definerte vi delta x som x2 minus x1. Så det vi gjør da, er at vi bare skriver det i stedet. Vi skriver delta x. Og i den litt surrete rammen her, så har vi definisjonen for den deriverte av en funksjon. Og i neste video så skal vi bruke den til å finne stigningstallet i et enkelt punkt på en hvilken som helst funksjon.